englers såre enkle bud må nå få lov å vandre. Lidelse er ikke Gud. Gud er alt det andre. Jesus oppsummerte loven og budene og profetene og hele Bibelen i en enkel setning. Elsk Gud av hele ditt hjerte og din neste som deg selv. Elsk Gud av hele ditt hjerte og din neste som deg selv. Dette kjærlighetsbudet fra Jesus trumfer jo all fordømmelse, og det lindrer både sinne og sorg. Og jeg synes jo at det er svar på alle kontroverser også. Innvandringspolitikk, homofilt ekteskap, tigging. Elsk Gud av hele ditt hjerte og den neste som deg selv. Så hvis jeg har en bønn, så er for Norge og for meg selv, så er det akkurat det. Gud, gi meg den gaven. Og elsker deg av hele mitt hjerte og min neste som meg selv. Sangen jeg skal framføre nå er fra albumet Maestro, som jeg slapp i 2018. Maestro var ment som en heder til den største maestro av alle, han som spiller symfonien sin gjennom skaperverket. Sangen heter «Hvem var Jesus egentlig?» Og jeg har ikke med meg engle fra Bergen Domkirkes jentekor i dag, som dere ser. Men jeg er veldig takknemlig for at jeg har min gode venn Ragnhild Gudbrandsen og en veldig kjær skuespiller for oss her i Norge. Og hun skal hjelpe med denne sangen, men jeg tenker vi har jo nesten et kor ute i publikum. Så det kan være det at vi ber dere om hjelp når vi kommer så langt. Denne sangen er fra platen Maestro og heter «Hvem var Jesus egentlig?» Jeg har ventet på en buss i et trafikert veikryss, men jeg visste ikke hvor jeg skulle. Jeg vet hvor jeg kom ifra, mye der var ikke bra. Jeg var alltid giret på full rulle. Kjærligheten uteblei, jeg var lei av å få nei, og det var mye trist å tenke på. Er du ensom og forlatt, og ser opp en stjernenatt, så tenker du nok rare ting du òg. Jeg lurer på om Jesus følte smerte når en kvinne lekte med hans hjerte. Be en bønn og tilgi alt, også det som gikk mest galt. Jesus mente himmelen var verdt det. Når jeg ber en himmelsk far om å få et glimt av paradiset. Guddommen er overalt, men man kan bli overfalt. En god nyhet er jo en god krise. Hvem var Jesus egentlig? Han var neppe bare blid, han som sparket tempelboda ned. Ingen tar det bare lungt, Gud har også et bristepunkt. Regnbuen skal minne oss om det. Jeg lurer på om Jesus følte sinne når en
sviker, kysset ham på kinna. Be en bønn og tilgi alt, også det som gikk mest galt. Jeg vil tro at godheten skal vinne. Be en bønn og tilgi alt, vi er alle verdens salt. Lyset vårt var alltid ment å skinne. Damer, kan dere synge med Ragnhild? Salt. Lyset vårt var alltid ment å skinne. Tornene er tiden. Kjære Gud av alle ting, visdommens fullkomne far, kjærlighetens kvintessens, evighetens store tsar. Lysets lys og glansens glans, engelens sang og livets dans. Hvorfor ble jeg skapt av deg? Hvorfor nettopp den jeg er? Gjorde du en feil med meg? Hvorfor har du satt meg her? Vakker er din stjernenatt, mørke kjærlighetens vei. Du mitt lys, min gjemte skatt. I skyggen må jeg følge deg. Jeg er grenen på ditt tre, kanskje mer en fruktløs kvist. La din vilje, gode, skje, herlighetens pinte Krist. Fredsfyrste og livets ord som har navngitt alt som er. Hvorfor har du navngitt meg? Hvorfor har du satt meg her? Universet tilber deg med stjernestøv og svarte hull. Underfullt er alt ditt verk, diamanter skapt av kull. Svarttrostene synger halleluja på sitt eget vis. Meitemarken åler seg i dansen til din store pris. Gutten takker deg i det han kysser piken han har kjær. Og jeg spør deg en gang til. Hvorfor har du satt meg her? Vinden uler hymner sånn at løvet også stemmer i. Bølgene er paukeslag i en stor, hellig symfoni. Sauene må breke for å hedre deg, Guds sanne lam. Frelseren blir herliggjort hver gang en slange skifter ham. Alt er tilbedelse, fra strutsens dun til ørnens fjær. Men jeg spør en siste gang, hvorfor har du satt meg her? Kanskje kommer morgengryet etter sjelens mørke natt. Kanskje finnes rosebusken bakom neste tornekratt. Tornekratt og tornekrans og nok en torn i siden. Rosene er evigheten. Tornene er tiden.
Varmt velkommen til rom for refleksjon her I kirkehagen ved Nidarosdomen og på streaming via adressa.no og Den norske kirke. Vi har akkurat møtt Ragnhild Gudbrandsen og Julian Misic. Ragnhild skuespiller på den nasjonale scenen I Bergen, sanger, og de siste årene har hun turnert også med forestillinger I kirker rundt omkring. I fjor var hun her på Olavsfest med forestillingen Babettes gjestebå I vår frue kirke. Og så har hun bodd litt av ungdomstida si I Trondheim, så vi kjenner at hun også litt vår her. Og så det Julian Misic, sanger, musiker, komponist, produsent og poet. Han har turnert med Riksteatret I forestillingen Dop, og han bruker eget liv og erfaring I kunsten sin. Ragnhild og Julian skal være med på rom for refleksjon også I morgen og på søndag, og vi så glad for at de her. Slik skal de be, sa Jesus, og det temaet for dagens rom for refleksjon. Hva bøn? Hva betyr det for oss å be? Og hvorfor det viktig å prate om makt og språkbruk I møte med bønn som tema? Til alle tider, og på alle språk og I alle religioner, har mennesket bedt. Det på en vis en livline som heldt oss fast I trua og til guddommen. Bøn også pulsslaget I kyrkja sitt liv. Det hører med I vår gudstjeneste, men så skjer det også I vårt lønnkammer. Og vi gjør det på mange måter og I mange tradisjoner. Nå står jeg og ser over på vestveggen på Nidarosdomen. En kyrkje der mennesket har gråte, klaga, ropt og takka I snart 1000 år. Det også bønn. En ung muslimsk jente som jeg en gang hadde med meg inn I domkyrkja, utbraut da hun kom inn. Dette det fineste bedehuset jeg har sett noen gang. Og siden vi feirer Olsok nå og minnes Heilagkongen, kan vi også minnes de mennesker som på en særlig måte har via sitt liv til bønn. Og noen av dem har fått bildet sitt på veggen på Vestfronten. Den svenske biskopen Nathan Söderblom sa om helgenene at det de som arbeider så intenst at de ikke skulle tro de hadde tid til å be. Men samtidig var de så hengivne I bøna at de ikke skulle tro de hadde tid til å arbeide. Fremleis legger mennesket at bønene sine også I katedralen. Hver dag så finner vi korga med bønekort, og det gave å lese bønene som blir skrivne ned. Det mye en kan be for, mye en kan be om. Og det morosamt å lese noen av bønene også. En fin og kort bøn som jeg las en gang, det var en søndag. Rosenborg hadde heimekamp på Lerkendal og skulle spille mot Haugesund. Og så det sånn at supporterne gjerne må tilbringe litt tid I byen før det kamp. Og det går gjerne innom I domkyrkja. Og da fant jeg et kort der bøna var følgende. 02. Vi har et flott panel med oss som skal samtale om dette store, vakre og interessante temaet. Og jeg ber dere komme opp på scenen. Jan Otto Myrseth, Erik Hillestad, søster Cheryl Chen og Erhard Hermansen. Og da begynner jeg med å henvende meg til det, Jan Otto Myrseth. Nå du biskop I Tunsberg, du har vært domprost I Bergen, og du har en lang yrkeskarriere bak det, men du har også en interessant livshistorie som du har fortalt om innimellom. Og da tenkte jeg at jeg skulle spørre om du kunne fortelle litt om din bønereise. Når begynte du å be? Jeg begynte nok... på mamma sitt fang, og lærte fort at bønn, det handler om en trygghet på å bli sett, å bli hørt, å bli tatt imot.
Det er for øvrig litt det samme som jeg opplever nå. Jeg er altså en relativt nybakt og stolt bestefar. Så lille Eivind på 16 måneder. Han har ikke veldig mye språk foreløpig. Men når han kommer springende, tillitsfullt og kaster seg i armene mine, så vet jeg utmerket godt hva han trenger. Og naturligvis vet pappaen og mammaen hans det enda bedre. Men hos meg, jeg tror jeg lærte det, apropos det med når Jesus ga sin bibeltime om bønn, og sa slik skal dere be, sa han jo på en måte også samtidig slik skal dere ikke be. For han sa, dere trenger ikke å ramse opp masse ord, slik hedningene gjør, for de tror de blir hørt ved å bruke mange fine ord. Så den grunnleggende innsikten, eller opplevelsen av at det er faktisk tryggheten på at jeg har et farsfang å sette meg på, og en pappa som ser meg og som kjenner meg, og som vet utmerket godt hva jeg trenger. Slik startet det i hvert fall, og så kom jeg nok etter hvert, altså jeg kom på ungdomsskolen, var i skolelaget, vi hadde våre samlinger av bønner og sånt, men så ble jeg veldig mye av ungdomstiden min preget av at jeg da, at den store vekkelsen, eller den store fornyelsen kom til bygda. Det handlet om ting som kom fra USA. Det var Jesusvekkelse, og det var karismatisk fornyelse. Og jeg har mye å være glad for og takknemlig for fra de årene. Og samtidig er det også, ble det nok også litt sånn at bønn ble litt mer strevsomt. For det gjaldt på en måte både å påvirke Gud maksimalt, og også skulle påvirke været gjennom både bønn og vitnetjeneste og alt dette her. Så etter en 10 års tid så hadde jeg behov for å finne litt mer hvile igjen, eller finne tilbake igjen til denne grunnleggende erkjennelsen av hva bønnen er for noe, og at det handler om hvile. Og også hvile fra de mange ordene. Rett og slett å finne pulsen eller rytmen. Oppleve at stillhet kan være en vel så viktig kanal å henvende seg til Gud på. Jeg er veldig glad for å ha hørt det. Jeg husker ikke hvem som sa det, men som sa det at stillhet er Guds språk. Alt annet er dårlige oversettelser. Så jeg fikk god hjelp gjennom å være på retreat. Oppleve litt sånn klosterrytme, eller det Cheryl sikkert kan fortelle mer om. Kunne hvile i en rytme, en puls. Men også altså tidebønnene, det å kunne be med i hele kirka. Og der er jeg bare, min rolle er svært, svært liten og ganske så uvesentlig. Og jeg hjelper til å forstå at rett nok så har Gud stor tillit til meg, men han satser ikke alt på ett kort. Og jeg kan hvile trygt i at det er hans prosjekt, dette med trua og kirka og hele pakka. Men du har jo vært i ulike tradisjoner, da, ulike sammenhenger opp gjennom livet som du forteller om. Og da lurer jeg på, kan en lære seg på en måte den dialekten eller det språket som er i den sammenhengen en er i? Hvordan lærer en det, og hvordan finner en seg til rette der? Og er det vanskelig? Hvordan går en over liksom i en ny dialekt? Ja, altså når jeg kom på retreat første gangen, så husker jeg at jeg ble slått av den gjestfriheten jeg ble møtt av. Og rausheten. Sånn at, nå skal du senke skuldrene, nå skal du legge fra deg alle ambisjoner. Ikke tenk at du skal utrette masse viktig og stort disse dagene her. Hvil. Det tror jeg er en nøkkel når det gjelder å kunne bli en del av et nytt fellesskap som kanskje ber på en litt annen dialekt enn det du er vant til fra før. Og der varierer det nok veldig hvor flinke vi er da, til å gi hverandre rom, altså, rett og slett. Altså, det er nok ofte en litt sånn heseblesende. Jeg tenker at vi har vært igjennom masse fornyelse av gudstjenestespråk og liturgi og så videre. Sånt. Og det er klart, det kan være utfordrende å skulle vende seg til nye måter å be på, nye former og sånn. Og der tror jeg vi må øve oss i å være veldig tålmodige med hverandre. Gi stor frihet. Altså ikke, det var nok noe av det som kanskje var slitsomt i de ungdomsårene mine, var nok en følelse av at hvis du virkelig skal bli regnet innenfor, at du hører til her, da må du på en måte bli som oss.
Da må du måtte tillegne deg vårt språk og vår form. Det kunne være løftet hender. Eller det kunne være det å skulle uttrykke seg på et uforståelig språk, altså tunge tale. Og at mange nok opplevde en slags sånn, nesten skamfølelse eller mindreverdighetsopplevelse eller følelse hvis en ikke helt fant den frekvensen eller sant, og så kanskje det opp og til det var noen som faket litt eller fant på ting for å på en måte bli sant? Så det var ikke alltid like mye frihet som preget miljøet. Bønn er språk, ord. Og en som jobber med ord og bønner, det er du, Erik Hillestad, lærer i Kirkelig kulturverksted, plateprodusent, musiker, låtskriver, forfatter, og også tekster som er bønner. Og som temaet vårt er i dag, da, slik skal de be, sa Jesus. Og så fikk vi jo Herrens bønn, Fader våre. Og da er mitt spørsmål til deg, hvorfor trenger vi da andre ord å be med? Det kan du si. Altså, jeg har litt av den samme bønnefortellingen i mitt liv som Jan Otto fortalte om. Egentlig. Jeg har smakt på, det begynte på mors fang, men jeg har også smakt på denne bønnen som prestasjon og maktmiddel, og det å liksom forsøke å betvinge Gud og bruke masse ord i bønnen. Men jeg kan ikke skryte av noe veldig aktivt bønneliv, men nå for tiden så begrenser det seg til for det meste tre ting. Det ene er at jeg rett som det her ber Fader vår. Og det andre er at jeg skriver en del bønner, som du sa, til gudstjenestebruk i Jakob kirke, hvor jeg jobber i Oslo. Og det tredje er egentlig veldig ordløst og nærmer seg liksom overgangen mellom ord og musikk. Og ofte er det bare en holdning, det er et sukk, det er navn på mennesker, og de tror jeg vi trenger i tillegg til Fader vår, fordi det å be for noen, be for mennesker, enten det er en nær familie eller folk som jeg kjenner, som jeg vet har det vanskelig og så videre, jeg er helt sikker på at Gud bryr seg om dem akkurat like mye hvis jeg ikke ber for dem, men jeg bryr meg mer om mennesker når jeg ber for dem. Og dessuten så tror jeg, det har jeg merket, når jeg har sagt til mennesker eller skrevet til mennesker at jeg skal be for deg, så gjør det et litt sterkere, det gir dem enda litt mer imot enn om jeg bare hadde sagt at jeg skal tenke på deg. Så den ordløse bøna, det er en bøn som du som er så, ja, nå skal jeg bruke det ordet snilt med deg, men du er jo ordrik, og likevel så ber du også ordløst. Ja, jeg tror det handler mest om at det med bønn er først og fremst en relasjon til Gud. Et forhold mellom Gud og meg, og til tider så går det lang tid mellom de gangene jeg tenker at nå ber jeg, eller nå skal jeg be. Men veldig ofte så oppdager jeg etterpå at jo, det var faktisk en bønn, det jeg gjorde der, selv om det egentlig bare var som et sukk, eller det var en fornemmelse eller en ihukommelse av noen som ble til et sukk til Gud. Jeg skal komme mer tilbake til, håper jeg, med for tid til bønner du har skrivet og tanker du har om hvordan den er aktuell også når jeg skriver bønner. Men jeg tror vi må gå videre nå til det søster Cheryl Chen fra Tautra Maria Kloster som lever i bønn. Du er chantress, det vil si at du er forsanger og korleier og liturg når det ber tidebønnene dikkos i klosteret. Og så er du også lørdagskokken i klosteret, så du lager god mat på lørdagskvelden til søstrene. Og så har jeg lest på nettsidene til Tautra Maria Kloster følgende. Klosterlivet følger en streng rytme mellom fellesbønn, meditasjon og åndelig lesning, manuelt arbeid, måltid, søvn og hvile. Og så kom det en setning som vi stusset så veldig på. Det står, rytmen har rask puls, der arbeidet stadig avbrytes av bønnetider. Og det ber 7 tidebønner i løpet av døgnet. Den første
10 på halv 5 om morgenen, og den siste klokka 7:30 om kvelden. Og innimellom der skal de arbeide og ete og hvile litt. Og før du har forberedt noe som du vil fortelle oss, tror jeg, men før det så hadde jeg lyst til å spørre deg, hender det, i og med denne raske pulsen da, som de sier at de har, hender det at du tenker, å filler, nå må jeg be igjen? Nei, det er bare en glede å høre kirkeklokkene kalle oss til bønn. Og så vi skal droppe det som vi har i hendene og gå i kirke. Og så det er derfor at vi produserer urtesåper og hudkremer for å kunne gå i kirke hver tredje time. Eller sånt. Så, nei, det er bare det vi er derfor. Og du er opptatt av bønnens språk. Og hva tenker du om språk i bønner? For de bønnene som de ber i klosteret, de har de jo ofte fått fra noen andre. Eller det er salmenes bok. Hvordan gjør de disse bønnene aktuelle? Da jeg fikk høre titelen om språkbruk i bønn, tenkte jeg, som kontemplativ nonne, synes jeg det viktigste i bønn er stillhet. Og lytte, i stedet for å snakke. Faren min sendte meg en DVD som handlet om utviklingen av Helvetica-fonten. Det som gjorde at Helvetica-fonten nådde så stor suksess var ikke formen på selve bokstavene, men rommet imellom dem. Når vi leser, ser vi ikke bare de svarte bokstavene, men også de hvite mellomrommene som ligger bak bokstavene, og avstandene fra en bokstav til den neste. Og så formen av det hvite inni selve bokstavene, forholdet mellom en del av en bokstav med en annen del av seg selv. Helvetica er ypperlig lesbart på grunn av både det positive og det negative, som tatt sammen danner en enhet som vi lett kan forstå. Jeg foreslår at det er stillheten som gjør livet lesbart. Stillheten er rommene imellom livets bokstaver. Den tar både det positive og det negative, og lager en enhet som kanskje ikke er lett å forstå, men gjør livet mer forståelig enn hvis vi ikke opplever stillhet noen ganger. Når vi blir flinkere til å høre pausene i livet, oppdager vi en musikk som er vakker og som ligger bak alt som skjer. Noen ganger er det bare når vi er slått av stillhet at vi kan prøve å fatte at vi er til, og at vi er noen små skapninger som måper på kanten av Guds vidunderlige univers. Selv tror jeg at mennesket er skapt til å tilbe og lytte til Guds ord i stillhet. Da jeg gikk i kloster for 37 år siden, var regelen om stillheten ganske streng. Vi brukte et tegnspråk for å unngå å snakke. For eksempel Gud og brød. Det var 7 rom i klosteret hvor det ikke var lov å snakke, ikke engang å bruke tegnspråket. Denne regelen betydde at jeg måtte gå over en terskel. Jeg måtte forlate den verden jeg kjente og gå inn i en annen. Det var å oppdage et helt annerledes rom. Når jeg ikke kunne snakke med novisemesteren eller de andre novisene, måtte jeg lære å tåle og vente. Jeg måtte lære å snakke med Gud i stedet for mennesker. Jeg oppdaget hvor mye prat er unødvendig, egentlig. Stillhetens disiplin forandret mitt forhold til andre og til Gud. Jeg måtte ta de tingene som bekymret meg inn i bønn. Og mange ganger måtte jeg sitte i stillhet og prøve å stille mine mange tanker og lytte til Gud, som har for vane å snakke stille. Vår orden har satt stor pris på stillhet siden den begynte i 1098.
Vi har erfart at det best å bruke de tidlige, stille timene om dagen, særlig til bønn og søken om Gud, før arbeidsdagen begynner og vi får det travelt. Jo, klosterlivet kan være ganske travelt. Vi hadde en gjest som kom på retrett, og hun pleide å gå tur i verneområdet på Tautre. Hun leste skiltene som varslet gående når de nærmet seg fugletårnet. Vær stille, følg stien. Hun tok det som mantra i hele uken, som et ordtak for retretten eller for livet. Vær stille, følg stien. Vær stille, følg stien. Kanskje bare når vi stille, kan vi forbli på evangeliets sti. For meg bønn ikke ord, men å lytte. Våre ord ikke viktige. Guds ord viktig, det vil si Jesus. Vår orden ikke en særskilt måte å be på, men vi lærer leksio divine, åndelig lesning. De fire trinnene å lese Bibelen sakte, å meditere eller fordøye, å be og å kontemplere. Målet å forbli i Guds nærvær, å forbli i kommunion med Gud. Jeg opplevd dette kanskje 5 ganger på 37 år. Kanskje 5 ganger. Jeg følte meg forenet med Gud, med hele skaperverket og med hele universet. Jeg tror det var en forsmak på hvordan det blir etter døden, når livet blir ett. Klosterlivet på Tautre rettet mot å tilbe Gud. Hver tredje time samler vi oss i kirke for å be tidebønnene. Hensikten å vie hele dagen til Gud. Jeg mener vi som mennesker skapt for det. Hver tidebønn består av en hymne, flere Davidssalmer, en lesning fra Bibelen, og noen bønner, for eksempel Fader vår, som alltid med. Hver Davidssalme avsluttes med Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som de var i opphavet, så nå og alltid og i all evighet. Amen. Benedikts regel, som vi lever etter, sier Når koret begynner gloria, reiser alle seg straks til ære for den hellige treenighet. Så har vi kommet til årets tema, ære. Vi reiser oss i koret til ære for den hellige treenighet, og så bøyer vi oss kor mot kor, mens vi synger ære være Faderen. Det så å si å ære den hellige treenighet i hverandre. Det en viktig del av klosterets bønn å ære Gud. Vi ærer treenigheten, vi ærer hele frelsens verk, vi ærer Gud gjennom tid og i evighet. Den hellige Irenaeus sa, Guds ære det levende menneske, men menneskets liv å se Gud. Gloria Dei, vivens homo, visio Dei, vita hominis. Vi mest oss selv når vi ber, når vi tilber. For å bli mest levende og bringe Gud mest ære, søker vi i klosteret å se Gud, ikke bare i stille bønn, men i hvert menneske vi møter, i hver begivenhet som skjer i vårt liv, og i mellomrommet mellom livets bokstaver. Gud overalt, og vi blir sant når vi ser Gud overalt. Til syvende og sist finnes det bare Gud. Bønn veien inn i den realiteten. Tusen takk for en flott innføring i hvordan det tenker om bønn, og hvordan det ber.
Du sa vi mest oss selv når vi ber. Og Erhard Hermansen, generalsekretær i Norges kristne råd, du har mange ulike bønnetradisjoner i å forholde deg til i arbeidet ditt, som leier for en organisasjon der mange kirkesamfunn med, og det ulike tradisjoner. Og Jesus sa, «Døs, hvordan vi skal be?» Hvorfor har vi da så mange ulike måter å be på? Ja, ikke sant? Jeg tenker at Jesus sa, «Slik skal dere be og lært oss bønnen», og samtidig så er jo også Bibelen full av eksempel på andre bønner. Og det er også veldig klare oppfordringer til hva vi skal be om, uten å si akkurat hvilken rekkefølge på ord eller setninger vi skal be disse i. Så det er en oppfordring til oss. Men jeg tror at noe av grunnen til at vi har ulikt bønnespråk og ulike bønnetradisjoner er jo fordi vi er ulike som mennesker. Vi er forskjellige, og bønn, det er hjertets samtale med Gud, det er et hjertespråk. Vi ber på den måten som vi opplever treffer og møter oss best mulig. Og derfor så vil det være veldig stor forskjell, og vi går i ulike sammenhenger og kjenner, ja, dette møtte meg, dette traff meg, her kjente jeg at jeg forsto bønnen på kanskje en bedre måte, eller kunne ta del i den enn på andre måter. Men så tror jeg også at selv om vi kanskje har en type hjertespråk, eller så er det ikke slik at vi er nødvendigvis fremmed for andre. Vi kan oppleve det utrolig rikt og gi så stort tilfang til vår egen bønnetradisjon og oppleve og erfare andre. Jeg hadde en sånn opplevelse for noen måneder siden, hvor jeg besøkte den etiopiske ortodoxe menigheten i Oslo. For det første har de en annen bønnetradisjon enn den jeg selv kommer ifra. Og jeg var del av en 3 timer lang gudstjeneste hvor jeg ikke forstod et eneste ord. Og likevel så var det bare noe med det den inderligheten i deres bønn og i det nærværet. Og jeg så også retningen som på en måte var i korrespondans med den tradisjonen jeg selv har, som berørte meg. Så jeg kunne sitte der uten egentlig å forstå. Og likevel kunne få være del i denne tradisjonen, og det synes jeg er så rikt og så fint. Og så er jeg veldig glad i Fader vår, og jeg er glad for at vi har fått Fader vår. Og jeg kan ikke huske som dere at jeg satt på mors fang. Dere er veldig gode som husker det. Men jeg husker ikke at jeg ikke har kunnet det. Fader vår har alltid vært en del av mitt liv. Og jeg har et lydopptak fra det var 2 år hvor en del av samtalen er at jeg ber Fader vår, og det høres ut som det er det mest naturlige i verden. Og den er så flott, den er så innholdsrik, den rommer egentlig alt. Og så tenker jeg at Jesus han ber i den ypperste prestlige bønnen i Johannes 17 om at de alle må være ett. Og jeg opplever at Fader vår er et uttrykk for det. Et uttrykk for at vi er ett. Et uttrykk for at vi er mange, vi er forskjellige, men vi har noe sammen, og det er en retning i noe som hører sammen der. Og et eksempel som jeg opplever fra de internasjonale sammenhengene hvor jeg er en del i, er nettopp når vi kommer i bønnen til det punktet hvor vi skal be Fader vår. Og så sier de, nå ber vi Fader vår sammen på vårt eget morsmål. Og så kjenner du at det lyder på italiensk, og rumensk, og polsk. Og så er vi alle sammen i det. Det er utrolig sterkt. I mars, rett før koronapandemien traff, så var jeg i Tallinn. Og da slo det meg etter hvert. Vi gjorde jo dette som en daglig rytme. At jeg ble så fenget av hvor flott dette var. At jeg helt glemte, jeg som da har vokst opp med Fader vår, og føler at jeg kan på innpust og utpust hvordan den var. Men en sånn utrolig sterkt og godt uttrykk for det vi har felles. Jesus ba oss om å be denne bønnen, den har vi felles. Den er så rik. Nå har det alle 4 nevnt Fader vår. Og det er jo titlen på møtet vårt, egentlig, på samtalen vår. Og når vi ber Fader vår, så har vi de samme ordene. Vi kan falle inn i den samme rytmen. Men så har vi ikke alltid de samme ordene. Erik, du har noen tanker om Fader våre. Ja, altså jeg mener at i hvert fall den norske kirken nå har stjålet Fader vår fra det norske folk.
ved å ha revidert den to ganger i løpet av en generasjon. En gang i tiden så sa vi, Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn. Den satt som skudd i ost. Men etter en tid så ble den revidert, det ble litt for gammelmodig med helliget vorde ditt navn, og vi fikk la ditt navn holdes hellig, og så videre. Og det synes jeg måtte holde for en 50 års tid, altså. Så gikk det bare et par ti år til, og så skulle vi endre den enda mer, så nå er jeg helt forvirret når jeg ber Fader vår i kirken, må jeg ha den skrevet hvis jeg skal klare å falle inn i rytmen sammen med menigheten. Og jeg som er altså vokst opp i og jobber i kirken, hvis jeg da prøver å sammenligne meg med de som er innom en gang iblant og har lært den en gang i tiden i sin barndom, og hva gjør de nå? Når de, altså, vi har på en måte stjålet fadervåret deres, altså, fordi de klarer, de vet ikke lenger hva de skal si, i hvert fall ikke når de er sammen i en gruppe, sånn, i en gudstjeneste eller noe sånt. Så det synes jeg er en veldig trist historie. Jeg synes vi godt kunne ha beholdt et liturgisk fadervår, samtidig som Bibelens fadervår hele tiden følger oversettelsen. Men samtidig så skriver jo du bønner med et radikalt nytt språk. Når skal vi beholde det gamle og på en måte være konservative, og når skal vi gå inn i det som er nybrottsarbeid, og hva er forskjellen mellom det? Nei, men fader vår er noe helt spesielt. Så akkurat den må bare stå i hvert fall 100 år av gangen eller noe sånt. Altså. Den tåler ikke så mange revisjoner. Så det mener jeg var en stor feil. Men jeg er helt enig at vi har, selv om, som jeg sa, så er bønn på mange måter en holdning, og det er en tilhørighet og et samvær med Gud, og det behøver ikke så mange ord, så er det allikevel veldig godt å kunne ta i bruk når vi er sammen da, i en gudstjeneste. Kunne ta i bruk et språk som er fra vår egen tid, og som ikke bare tilhører et jordbrukssamfunn for 2000 eller 2500 år siden, men som tar opp i seg noe av vokabularet fra vår egen tid. Og det kan også gjøre en bønn til også noe som er politisk. Og det er, der er vi inne på noe veldig skummelt, fordi vi som skriver bønner som skal brukes av mange, vi har ganske, det er en maktutøvelse egentlig å gjøre det. Og da må vi være veldig bevisst for hvordan vi forholder oss. Men vi kommer ikke unna at bønn iblant kan bli politisk. Jeg mener egentlig at Fader vår også er en politisk bønn, for hvis vi skal si skje din vilje, eller la din vilje skje, eller hva det nå heter nå, så er det, altså hvis Guds vilje er rettferdighet, så er skje din vilje en politisk bønn i dagens samfunn. Biskop Jan Otto, tenker du at bønn er politisk når du er biskop og står for alteret og ber i domkirka i Tønsberg? Ja, jeg tenker jo at straks jeg beveger meg på en måte ut, eller straks jeg åpner vinduet til verden fra lønnkammeret mitt, enten jeg nå er alene eller er sammen med andre, og ber om at Guds vilje skal skje, som jo for meg i første omgang er, altså disse tre første bønnene i Fader vår er jo, løfter jo blikket vårt opp til Gud og hans ære og hans vilje og hans rike. Men så kommer altså fire bønner til som handler om verden rundt meg. Vi har alle disse sterke ramsalte profetordene fra det gamle testamentet om hvor lite Gud lar seg imponere av en ytre fromhet. Som altså en type lip service, der vi bare liksom skal lovprise Gud uten å la det få konsekvenser for måten vi lever på i hverdagen. Altså, jeg vil ikke ha alle disse offringene dere, hvis dere forsømmer omsorgen for enken og de farløse eller innflytterne. Sant? Så straks jeg tenker at bønn er noe som handler om ikke bare min, altså temperaturen på mitt indre liv, men at det handler om at jeg er satt i denne verden som en agent som skal bidra til at Guds vilje skjer, så er jeg naturligvis i et politisk rom.
Og det gir meg stor grad av ydmykhet. Altså, jeg møter Gud med den respekten som han fortjener. Og samtidig så vet jeg da, som Jakobs brev for eksempel sier så utrolig sterkt, kom ikke her med trua hvis den er uten gjerninger. Altså, da er den totalt uinteressant. Da er den død, rett og slett. Så livet må henge ihop, altså, sånn at bønn og arbeid, bønn og handling må bli ett. Er det ikke det det heter en av sangene du synger? Ja. Og å snakke om bønn, det engasjerer, og vi har snart brukt tida vår. Erhard, du skal egentlig ikke få si så mye nå, men jeg tenkte en siste overgang inn i at Julian og Ragnhild skal framføre en sang og en tekst. Det er dette med lovsang og bønn. Hva tenker du om det? Tre ord om det. Jeg tenker at lovprisningen hører absolutt inn i bønnen. Og Jan Otto snakker om de to delene, hoveddelene av Fader vår, som nettopp uttrykker lovprisningen og takken også. Altså, vi retter fokuset oppover. Så jeg synes det er viktig, en integrert del. Men også det har jo ulike tradisjoner, slik at man finner sitt språk, finner sin form, og så utvikles den etter hvert. Da gir vi scenen til Ragnhild og Julian. Jeg er. Hvor er Gud annet enn i dette øyeblikk? La oss kalle guddommen «Jeg er». Aldri lenger unna enn min egen varme pust og levende i alt som finnes her. Himmelen er i meg. Den er alltid bare nå. Vakrere enn livet jeg begjærer. Alt jeg ser er kjærlighet når lyset kommer på. Kjærlighetens ånd er lysets bærer. Jeg har retten til å gjøre valgene jeg vil, uansett hvor vil jeg nå enn farer. Frihet til å velge hva jeg selv vil lenkes til, og frihet til å velge mine snarer. Hva er Gud, om ikke øyeblikkets stille språk bak illusjonene jeg slipper? Sannheten er frihet under kjærlighetens åk, og sannheten er kysset fra Guds lepper. Neste sang fra mitt forrige album, Engelens dagbok. Engelens dagbok er et verk som hadde sin første og til nå eneste framføring i Bergen domkirke 29. september i fjor. Det er jo selve dagen da englene feires her i Vesten. Engelens dagbok består av anerkjente folkemusikere fra både min fars hjemland, som er Makedonia, og Norge, samt Bergen domkirkes jentekor, for å nevne noen. Og så meg da, den rufsete komponisten og musikeren, som Gud la på hjertet å manifestere dette. Ja, Herrens veier er sannelig uransakelige. Verket handler om erkeengel Uriel som fører logg over verdens gjeld. Og Uriel skriver dagbok over tilstanden i verden. Visjonen er jo at engels dagbok skal fremføres i andre byer enn Bergen. Og hvis Gud vil, og verden en dag begynner å spinne litt mer normalt igjen, så kan det hende at engels dagbok blir ført til Trondheim. Men akkurat i dag så er det en stor glede å spille en sang fra dette albumet uten de 40 andre musikerne som er med, men med Ragnhild Gudbrandsen her ved min side. Sangen heter «Du lover». Er det sant at nettene er svartest før det gryr, så tror jeg natten min nok snart er over. Denne heter «Du lover». Musikk.
hvem jeg nå? Hvor skal jeg gå? Jeg har vært i ørkenen så lenge. Gud, er du god? Gud i det blå, kan du gi meg det jeg måtte trenge? Regnet sa ned som manna ifra himmelen, og jeg vil ikke gå meg vill igjen. Kan jeg finne fred under stjernevrimmelen, når det er bare uro i min pann? Min tro, ingen kan se den, men det er det dyreste jeg har. Hvem er jeg nå? Utvist fra Eden, sørgesanger spilt på min gitar. Regnet seg ned det hellige vannet, men jeg har jo flekker på min sjel. Kan jeg finne fred? Det lovede landet var alltid så langt unna for min del. Er det sant at nattene er svartest før de gryr? Tror jeg natten min nok snart er over? Størst av alt er kjærlighet, Gud, si hva det betyr. Jeg falt, men vil du holde det du lover? Her og nå er summen av allting som ble. Her og nå er evigheten alt som er. Er det sant at nattene er svartest før de gryr? Tror jeg natten min nok snart er over? Størst av alt er kjærlighet, Gud, si hva det betyr. Jeg falt, men vil du holde det du lover? Jeg falt, vil du holde det du lover? Du lover. Rom for refleksjon er over, og det som har vært her i hagen og det som har sett på skal fortsette å reflektere, tenker jeg, over de viktige temaene vi har pratet om i dag. Takk til Julian og Ragnhild. Takk til panelet som har deltatt så godt. Gud velsigne dere alle sammen. Og for å minnes om temaet vi startet med i dag, så gir vi ordet til Ragnhild helt til slutt. Jeg leser fra Matteus kapittel 6. Når dere ber, skal dere ikke ramse opp ord slik hedningene gjør. De tror de blir bønnhørt ved å bruke mange ord. Vær ikke lik dem, for dere har en far som vet hva dere trenger før dere ber ham om det. Slik skal dere be. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere.
Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen.